Hei, kjære dere. Nå skal jeg bare ta og fylle et glass med litt brus, og så skal vi sette oss ned, og så skal jeg vise dere mine must-haves i gymbaggen. Så alle de tingene som jeg må ha med, og som jeg alltid har i baggen min. Dette her er en video dere har spurt om lenge, så jeg gleder meg til å spille den inn. Det blir gøy. Jeg sitter nå her med en fancy bakgrunn, litt planter, litt sofa. Ok, jeg skal nå vise dere de tingene jeg må ha i treningsbaggen min, og som jeg alltid har i treningsbaggen. Jeg pakker sjelden ut av denne baggen. Alle disse tingene ligger i baggen hele tiden. Så det er bare å dra fram baggen, og så har vi alt her. Først og fremst så skal jeg vise dere treningssekken min, og den er fra Reboot. Mega kjekk, fordi den har masse rom og muligheter for å gjemme ting rundt omkring. Bakerste lomma her. Her har jeg sko. Og så i den midterste her så har jeg treningsstrikker, hoppetau, penner og sånn. Medisiner og liksom litt sånn smertestillende og sånn, som er kjekt å ha med. I den lille foran her så har jeg pulsbelter og headset og kodebrikke for å komme inn på gymmet. Og i den forreste her så har jeg Ventolin, dusjer til å skrive på tavle, hårspray og hårstrykk. Jeg begynner med løfteskoene mine. Jeg har et par løftesko fra Reboot. De ser slik ut. De bruker jeg kun når jeg har tunge løft. Ellers så holder jeg meg til mine Nike Metcons, som ser slik ut. De er dritfine. Og de har en veldig hard og stabil såle, som gjør at du får mye støtte. Jeg har også hatt Reebok sine nanosko, men jeg synes de er litt for myke og ustabile. Disse her kan du ikke løpe i. Reebok sine kan du løpe i. Så er det knee sleeves. Jeg har to forskjellige. Disse her fra Reban, mine go-to knee sleeves. Mine ser slik ut. Kjempefornøyd med de. De er ganske korte, og disse er i 5 mm. Perfekt. Det finnes også i 3 mm. De er veldig tynne, har veldig lite støtte, men de hjelper til å holde leddet varmt. Disse derimot fra SPD er veldig tykke, lange, slik at de dekker over hele leddet. Godt under kneet og godt over kneet. De er også 7 mm tykke. Kjempegod støtte i når du skal løfte tungt. Disse her trenger du ikke når du skal løfte lett. Så er det grips. Jeg har nå to par grips. Veldig godt brukt, men de er fra Bear Complex. Jeg har brukt Bear Complex sine grips veldig lenge nå. Har hatt to par av de som er rød og sort, og to par av disse som er grønn og sort. Disse her er litt mer sticky, litt mer grepy, litt dyrere, men verdt det. Så er det disse. Disse har jeg kjøpt fra USA, RX Gear. Bra, veldig god, godt grep i de, fordi de er i skinn, men de er ganske korte. Så jeg har ikke helt ventet meg til å bruke de enda. Jeg håper at jeg blir glad i de etter hvert. Så har jeg håndleddstøtter. Jeg har både med sånn tykk strikk som jeg snurrer rundt. Og jeg har disse fra RX Gear, som er rett og slett bare med borrelås. Og er veldig kjappe og enkle å ta på. Så dere, er det belte? Dette er det belte jeg bruker nå. Det er fra Tupod. Kjøpt på Fynd og er hashtag reklame. Sykt deilig, lett, god støtte. Jeg har brukt det nå de siste to ukene. 5 nye PR'er de siste to ukene, så yes, det er bra. Tupod er et merke som er ekstremt godt omtalt, og vektløftere og crossfittere fra hele verden bruker det merket her. Så er det hoppetau. Jeg har Speedrope hoppetau fra Fynd. I lilla, med både lilla tau og lilla håndtak. Det er jeg kjempefornøyd med. Det har jeg hatt i snart 2 år. Det var det. Jeg har jo litt annet diverse ting og tang som jeg alltid har med på trening også. Blant annet pulsklokka mi fra Suunto er sponset. Og i tillegg til alt det her så har jeg alltid med meg en proteinbar eller shake fra Barebells. Det var det jeg hadde å vise dere for nå. Jeg håper dere fikk litt ut av det. Det er helt nydelig å være tilbake. Ha det bra!